Hjertelig velkommen til Klodebry, en podcast om klima og miljø fra Miljøstiftelsen Bellona. Vi har et relativt fullt studio I dag. Vi fire personer, og det omtrent så mange som dette studio komfortabelt kan ha plass til. Og det jo ikke noe hvem som helst disse fire heller. Det på sin plass å introdusere dagens hovedgjest. Det Morten Thorsby. Velkommen. Takk. Du altså den første som dukker opp når man skriver Morten på Google. Så kommer Thorsby først, så kommer Harket på andre plass. Wow. Abel på tredje plass, og Mortensrud Senter på fjerde plass. Hvordan det å toppe den lista? Nei, det var jo faktisk litt overraskende. Men kan jo ha noe med de algoritmene til Google. Du vet jo aldri helt hvordan de fungerer. Så. Nei, det fordi Google har plukket opp at du fotballspiller ja. På relativt høyt nivå. Ja. Hvor spiller du hen? Spiller I Sampdoria, I italiensk serie, og på det norske landslaget. Ikke dårlig. Og en som visste dette veldig godt fra før, det deg, Magnus Borgen. Velkommen. Tusen takk. For du altså fotballentusiast. Ja. Du har til og med skrevet bok om fotball. Det har jeg gjort. Og du nå kommunikasjonssjef I noe som heter Sahara Forest Project. Det stemmer også. Men du var tidligere kommunikasjonssjef I den organisasjonen som vi andre her jobber I, altså to av oss andre her jobber I, nemlig Bellona. Ja. Ja. Hvordan det å være her? Det føles veldig bra. Jeg har jo nå sittet og siklet på dere og være her I 17 pluss episoder, så det hyggelig å endelig være her. Kult at du kunne komme. Så det Signy Fardal. Det altså nåværende kommunikasjonssjef I Bellona. Må vite, ja. Mm, velkommen til deg. Tusen takk. Hva ditt forhold til fotball? Altså, jeg har et forhold både til fotball og til klima, som vi jo egentlig skal snakke om. Vi skal jo snakke om klima. Men jeg jo fra Sogndal. Ja. Det burde si alt om mitt forhold til fotball. Jeg vokst opp I en bygd hvor fotball kjempeviktig. Jeg kan offside-regler. Jeg kan corner, jeg skjønner når det blir corner. Jeg vet ofte at corner blir mål. Ikke alltid. Jeg vet at de lange ballspillet til drill. Nei, nå skulle vi ikke snakke om fotball. Nei, sorry. Nei, men det var en bra introduksjon. Sogndal vel et sted som liksom mer kjent som fotballag enn som sted, føler jeg. Ja, så det veldig kjent som Tone Damli og Berge og Olav Stedje og sånn. Men ja da, det og epler og fotball, det riktig. Saft og fotball. Ja. Saft og fotball, helt riktig. Mm. Tone Damli og Berge slekt med Albert og Berge? Ja, det tror jeg kanskje. Et sted langt tilbake. Jeg heter Benjamin Strandqvist. Jeg programleder I denne podcasten. Jeg jobber også I Bellona. Jeg hadde en plakat av en italiensk fotballspiller på veggen da jeg var liten. Paolo Maldini het han. Og jeg visste ikke hvem det var. Jeg hang den opp fordi den fulgte med Donald. Så jeg tenkte at det måtte være kult å henge opp den. Jeg har bare sett en fotballkamp live I mitt liv faktisk, så hvis jeg stiller spørsmål som fremstår som ignorante eller kunnskapsløse, så stemmer det. Stemmer bra. Ok, velkommen alle sammen. I dag så skal vi snakke om fotball I et klimaperspektiv, som kanskje ikke det aller det vanligste når vi snakker om fotball. For hva kan egentlig fotballen og fotballspillere bidra med når det kommer til klima? De jo kanskje mer kjent for å ha dyre biler og flotte seg på byen, for eksempel. Og så kommer vi til slutt I dag til å ta en historie som vi har fått inn fra en av dere lyttere. Han heter Espen og skal fortelle om en sommer da de hadde en litt ufrivillig gjødsling på hytta. Det lukta veldig, veldig vondt og det var ikke vanlig gjødsel. Noen skjønner kanskje hva vi skal frem til. Vi tar I hvert fall den historien senere I dag. Men nå til dagens hovedsak. Morten Thorsby, du kommer fra Oslo, du spiller fotball på Sampdoria I Italia, som vi har vært innom. Men du spiller ikke bare fotball, du spiller også nå en rolle I klimakampen. Hvordan våknet ditt klimaengasjement? Det våknet egentlig som en klimaangst, som jeg tror også som mange andre ungdommer føler på I alderen. Mellom 14 til 18 år. Jeg dro
Jeg var spilte i Stabæk og dro til Heerenveen som 18-åring. Og bodde hjemme i huset i Bærum og spilte på Stabæk, og livet var lett og greit. Og så plutselig flyttet jeg ned og bodde på et hotellrom i Nederland. Som proffspiller? Som proff. I en alder av 18? Ja, jeg hadde signert en proffkontrakt i Stabæk også, men det var da liksom virkelig jeg ble proff, og alt skjedde veldig fort for en uke eller to. Så kom jeg ned til Nederland og satt der nede, og så husker jeg veldig godt at det var i akkurat den perioden jeg begynte å lese The Guardian, og leste om de hadde en svær kampanje, det var, som de kalte Keep It In The Ground, det er kanskje noen av dere som husker den, der de liksom kjørte hardt på da, særlig det at vi har mye mer olje og gass enn det vi faktisk kan bruke for å holde oss innenfor 2-gradersmålet, og dette var jo da rett i forkant av Parisavtalen, og så kom på en måte hele Parisavtalen og alt det der, og det var jo da jeg liksom virkelig begynte å bli kjempe, først og fremst urolig og redd og bekymret alle disse negative tingene, og fikk en type angst som jeg følte på i mange år. Jeg vurderte også etter 2 sesonger i Nederland, det var en periode jeg gikk litt rått på banen, og jeg vurderte faktisk om jeg skulle slutte å spille. Jeg tenkte at det her er ikke verdt det. Jeg har lyst på å holde på med noe som dette her. Vi har slitet med så mange store problemer, og her holder jeg på å spille fotball. Ikke er jeg noe særlig god heller. Og det her virker jo bare helt idiotisk. Jeg må jo holde på med noe som kan bidra til å løse disse globale utfordringene vi har. Så da fikk jeg familien å komme ned, og vi hadde et lite krisemøte nede i Heerenveen, som var der jeg spilte i Nederland, der vi bestemte oss, eller der jeg fikk råd fra mor og far om å, Morten, det beste du kan gjøre for kloden er å bli så god som mulig i fotball, og bruke den rollen til å spre bevissthet og spre kunnskap om klima- og miljøproblemet, og ut til mennesker som faktisk ikke har denne kunnskapen, og ikke har denne bevisstheten, som ofte ikke politikere og forskerne når ut til. Og det har jo nå 8-9 år etterpå vist seg å bli en veldig givende og viktig vei, og oppnådd masse kult allerede, og håper å liksom fortsette denne veien videre. Selvfølgelig bli enda bedre, det er det viktigste jeg gjør, for å nå ut til enda flere. Og nå også gjennom organisasjonen min, We Play Green, også å få med andre fotballspillere, slik at vi kan nå hele fotballfamilien. Så du nevnte We Play Green, som er en organisasjon som du har tatt initiativ til, og som nå har nettopp hatt 1-årsjubileum på et vis. Kan du fortelle litt om We Play Green? Hva er det for noe? Altså, det startet jo en måte med, som jeg tror mange andre også, som begynner, ikke sant, reisen fra å bli få en klimaangst, ikke sant, den angsten du føler på først, det er jo negative følelser til å faktisk begynne å tenke på hva er det jeg kan gjøre selv, hva er det jeg kan bidra med. Og så da starter du selvfølgelig med deg selv, hvilke valg du gjør i hverdagen. Jeg begynte å jobbe med klubben i Nederland, klubben jeg spilte med, begynte å snakke om dette ute i media, ikke sant, og bruke rollen og stemmen jeg har til å begynne å snakke om disse tingene. Fikk masse oppmerksomhet og så at dette her fungerte godt. Men så kom det til et punkt der jeg følte, ok, nå må jeg prøve å gjøre enda mer, jeg må prøve å involvere flere spillere, for det er klart at jeg greier ikke å nå ut til hele, jeg er ikke god nok dessverre, jeg er ikke Ronaldo eller Messi enda, så er det klart at jeg har et begrenset publikum. Jeg når ut til fansen der jeg spiller, og i Norge en del mennesker, men det er klart utenfor det så har jeg ikke så stor rekkevidde, så jeg trenger flere spillere til å bli med meg hvis vi skal få en nå ut til alle. Og da startet jeg We Play Green, som da skulle være da et initiativ fra meg for å involvere flere spillere til å bli med meg på dette gigantiske prosjektet, på å faktisk spre dette her ut i fotballverden. Og som du sier, nå har vi holdt på et år, og vi har kommet godt i gang og har noen veldig spennende prosjekter som vi holder på med. Veldig kult. Hvis vi spoler litt tilbake igjen til det gryende klimaengasjementet i en tidlig fase, dette fikk jo du med deg, Magnus, fordi du registrerte at Morten Thorsby drev og liket ting som vi la ut i sosiale medier. Det stemmer det. Jeg ledet jo da er vi tilbake i 2014-2015, rett før Paris der. Så jeg må innrømme at jeg er fotballinteressert, men jeg hadde ikke så god kontroll på alle fotballspillerne, at jeg visste hvem Morten Thorsby, Stabæk, jeg hadde jo hørt om deg Stabæk og sånn, og så Heerenveen, og så begynte vi å legge ut ting, ikke sant? Vi begynte å legge ut sånne typiske Bellona-saker, sånn nei til oljeboring i nord, det var en del sånn kilevinker mot oljeenergidepartementet, og så tenker du, skjer det en gang, så kan det være en sånn tilfeldighet. Skjer det 2, skjer det 3, så kan det være tilfeldighet. Men så begynte det å bli en del
hvor du trykket likes på ting ja. Bellona den gang la ut, som jo jeg tenkte var gledelig. Jeg har jo min bakgrunn, jeg begynte Bellona i 2008, jeg har også skrevet en fotballbok rett før jeg begynte Bellona, så reiste jeg verden rundt og var så heldig og fikk lov å se på verdens liksom, 17 heteste fotballkamper som ble en bok. Det var min fortid før jeg gikk inn og ble personlig rådgiver for Fredrik Hauge i noen hektiske år, og så ble jeg Bellonas kommunikasjonssjef. Så, men da er du jo litt sånn på jakt etter hvor kan på en måte fotball og miljø- og klimakamp, hvordan kan det møtes? Og Bellona hadde jo sin tid et opplegg med Vålerenga rundt 2009, hvor det var en del bevisstgjøring knyttet til dette CC9-arrangementet som Bellona hadde på Hafslund Hovedgård, veldig lenge siden. Men det var i hvert fall en sånn gryne hvor du så noe av kraften, fotball, det å på en måte samarbeide med en fotballklubb, da, om å løfte en bevissthet og drive påvirkningsarbeid, hvordan du da kan nå ut til folk som, vi som da er miljø- og klimaengasjerte folk, man kan nå ut til så utrolig mye mer. Morten nevnte politikere og forskere. Jeg vil jo da også legge til sånne klimaaktivister, sånn som dere, Benjamin og Signe også, at man kan på en måte skape en helt ny bevissthet utover den nærmeste kretsen av de, la oss si det er 20% nordmenn, da, som har et veldig passionert forhold til klima og miljø. Og Morten tror jeg kan være og nettverket han skal skape, kan bidra til å nå utover de prosentene som Bellona her kan nå ut til. Det som jeg tenker, og med all respekt å melde, nå er jo ikke det sånn at fotballspillere først og fremst anses som veldig samfunnsbevisste eller veldig aktive i aktuelle samfunnsdiskusjoner. Så det jeg lurer på, Morten, og nå må du svare helt ærlig. Mm. Når du kommer inn i garderoben, enten det er i Genova eller på Ullevål når dere har landskamp, og sier, kom igjen gutter, nå må vi ta et tak for klima. Dere har vel hørt om 2-gradersmål og Parisavtalen. Hva sier de da? Må du holde lange... Altså, hvordan får du det med deg? Det er klart at kunnskapsnivået kunne vært høyere. Ja. Og det tror jeg er mye av problemet også, at det er mange som ikke vet. Og så er det en del som er bevisste det, men som selvfølgelig ikke bryr seg så mye som de burde. Men jeg må si at det har skjedd veldig mye de siste årene. Og akkurat det med samfunnsbevissthet og den rollen, eller at fotballspillere har blitt mer bevisste rollen de har, også utenfor det de gjør på fotballbanen, det er i sterk endring, det er i stor, og det skjer utrolig mye. Det har vi bare sett de siste årene, hva som har skjedd med for eksempel rasisme og kvinners rettigheter, og nå med selvfølgelig alt med homofili og Qatar, og you know, alle disse tingene her skaper en sånn, nå en sånn, ikke sant? Det har vært så lenge snakk om at fotball og politikk ikke hører sammen, og det er jeg helt uenig i, og det er noe som er på vei ut, og det er flere og flere som begynner å skjønne at det er umulig å skille. Fotball er en så stor del av samfunnet vårt, det er umulig å skille det, og det, ikke sant? Fotball fungerer jo ikke i et samfunn som ikke fungerer, er noe jeg pleier å si, så det er klart at det er helt... Det er helt essensielt, og fotballspillerne begynner å forstå dette her, selv om selvfølgelig man skulle ønske at de tok mer ansvar. Og så er det mange av de som også føler på selvfølgelig problemer i forhold til hva de kan si. Ikke sant? Det er jo alltid klubber i forhold til hva som er riktig sponsor. De har mange hatter som de må bekle, og det er klart at det er noen, jo større spiller du blir, jo kanskje vanskeligere er det. Du ser jo hvilken effekt for eksempel Ronaldo hadde når han skjøv colaflasken sin bort fra bordet sitt, og colaaksjen falt med, jeg vet ikke hvor mange prosent, men det var en del. Det er sånn, de har en enorm påvirkning, og det er klart at tenk hvis vi kunne greide å bruke den påvirkningen, og det hadde betydd enormt mye. Jeg synes det er spennende det du sier om at det er en endring på gang, fordi det engasjementet jeg ser nå, du går i bresjen for det her i Norge, ja. Men man ser også internasjonalt hvor du har spillere som Richarlison i Brasil, som kjemper veldig hardt for urfolk og urfolkrettigheter i regnskogen. Han er jo fra et regnskogland. Han har et kjempeengasjement for det. Jeg synes det er spennende å se han med Hector Bellerin, som du har vært på podcast med. Mm. Jeg synes det... kan du si noe mer om den trenden? Altså, hvordan du selv har opplevd det på din reise nå i proffotballen i 6-7-8 år? Altså, hvordan er det en forskjell fra 2015 til i dag, og på hvilken måte? Ja, det har skjedd masse. Og ikke bare det nå begynner... Altså, i 2015, når jeg snakket om bare klima, så var det null forståelse. Altså, det var som å møte en vegg i garderoben. Mm. Nå begynner folk å forstå at det er problem. Folk forstår at det er noe som vi må... nå må vi handle, på en måte. Og så vet ikke helt hva de skal gjøre, hvordan de skal gjøre det, og de har ikke veldig lyst til å endre livsstilen nødvendigvis, men de skjønner liksom at dette er noe vi må...
Og jeg møter måtte mer, nå får jeg mer spørsmål, folk er litt interessert og skjønner hva som skjer. Og så tror jeg det, på mange andre ting så har vi kommet veldig langt, og som du snakker om, det er mange spillere som involverer seg i masse viktige prosjekter, og du har Yamata som har startet Common Goal, som er en sånn felles stiftelse der fotballspillere går inn og donerer 1% av lønnen sin til sosiale prosjekter, ikke nødvendigvis rett mot klima og miljø, men mer mot bærekraftsmålene og fattigdom og sult og disse tingene, som igjen vet er på en måte også viktig i klimaarbeidet, men ikke direkte linket på det. Og så ønsker jeg på en måte å nå at vi i fotballen også øker fokuset mot klima og miljø da, og særlig liksom 13, 14 og 15, bærekraftsmålene 13, 14 og 15, som måtte ha blitt min fors og det jeg kjemper for, og der jeg mener at fotballen i seg selv har et svært fotavtrykk, ja, men det er bare den enorme muligheten deres til å liksom nå ut til de 4 milliarder mennesker som vi snakker om, som på verdensbasis følger fotballen, og det er liksom, det er jo litt det du har opplevd også når du har vært rundt, altså fotballen er ikke en idrett lenger, det er et sosialt fenomen, det er et det er en religion. I mange steder så er det viktigere enn religion. Og en industri. Og en industri, en enorm industri. Så det er klart at det er vanskelig å forstå hvor stort fotball har blitt. Det er sånn, uansett hvor du drar i hvor verden du drar nå, det er sånn du finner en bar, og du finner en fotballbane. Det er liksom det som har blitt litt enorm. Det er klart at der ligger det et enormt potensial. Absolutt. Når du først kommer inn i, du har bestemt deg for at du skal liksom komme ut av klimaskapet, du går inn i garderoben, hvordan er det du liksom begynner å snakke om klima med noen folk som ikke er vant til det i det hele tatt? Jeg ser for meg at det er en litt sånn etablert sånn guttastemning kanskje, snakker om andre ting, og så skal du plutselig komme et helt nytt tema på banen. Altså det er jo, jeg hadde for eksempel et eksempel da, så hadde vi en spiller i Italia som fotballspiller i Italia, har en Ferrari, kommer inn på Ferrari på treningsanlegget, stopper Ferrarien. Når han stopper Ferrarien så sto han der i 10 minutter på tomgang, dukket jeg mobilen og så filmet jeg eksosrøret hans, og filmet alle eksosene som kom ut og ladet til teamchatten, og da fikk jeg, og så filmet jeg min uten. Og så fikk jeg litt gehør da, fikk litt positivt i magen, og det blir selvfølgelig mye latter, det blir mye, folk sier jeg er en idiot, men det er det jeg mener, at litt sånn, det er det du må akseptere litt i de miljøene, at du blir ledd ut av, men det fungerer, og folk skjønner at det går på en måte inn på de allikevel. Og det er på en måte litt den, det er liksom der jeg må jobbe. Jeg jobber jo mye på en måte inn der vi starter på lav kompetanse, lav kunnskap, lav bevissthet, og der handler det på en måte å få det inn på små, enkle liksom, måter uten å pushe det på noen som helst måte, men på en eller annen positiv måte få det frem, hei, se på bilen min, jeg kjører elektrisk bil, det funker bra, og det har vært kjempesuksess nå med, jeg startet å kjøre elektrisk bil også for 2 år siden i Sampdoria, og nå er det vel 8-9 stykker på laget som kjører, og etter at jeg har testet min, og liksom, testet og prøvekjørt alle de tingene der, da, og det er liksom, jeg prøver alltid å ha den positive approachen til å få det frem. Da. Det er bare minnet med om, vi har jo Google, altså, vi har jo drevet researcha litt da, og kom over en historie på når du var i Nederland og syklet. Ja. Altså, hva var den historien din? De andre kjørte bil, du syklet. Ja, altså, solen var vel at vi trente alltid, vi skiftet, garderoben vår var på stadion, og så kjørte vi 5 minutter bil til treningsanlegget. Mellom, så sa jeg, hvorfor kan vi ikke heller sykle? Det er 5 minutter, det er enda kortere, for det var en sånn snarvei, sykkelveien var faktisk enda kortere. Og vi varmet opp i samme slengen. Så nå, da fikk vi til at alle spillerne fikk en egen sykkel, alle syklet til trening. Kjempesuksess, alle digget det. Ja. Det var ikke noe sånn at det var noe, alle synes det var et kjempegodt tiltak, og det er litt sånn, prøv å ta ofte de lavtengende fruktene først, som det er ganske mange av, og så er det selvfølgelig å prøve å pushe for de litt større tingene. Og der var det særlig det å jobbe rundt, det er jo i Heerenveen og Nederland, så begynte vi å jobbe litt rundt stadion, og så var det knør der, og nå er jo stadion i Nederland faktisk i Heerenveen full av solcellepaneler, og kåret til en av de grønste stadionene i Nederland. Ja, det er takk å være deg. Nei, vi startet arbeidet. Ikke vær beskjeden. Nei, men vi startet arbeidet. Jeg var med og startet den arbeidet, ja. Fordi når de begynte å gå gjennom hele infrastrukturen og alt de skulle gjøre, og da var jeg med og jobbet med dem på det, og prøvde å gi litt råd på hva de burde gjøre. Så jeg kan ta litt Det synes jeg du skal gjøre, og det er hurra, hurra. For det er jo kjempebra når det er sånn nudging. Ja. Altså man får til litt og litt. Det er supert. Har du opplevd at noen, for eksempel medspillere eller andre, begynner å liksom, motdebattere eller påstår at det du sier ikke stemmer, eller den type motstemmer? Har du møtt på det? Ja, og det er jo ofte, ikke sant, det er jo ofte kanskje det du møter hos oss, og dere kjenner typen som også bare skal gjøre det motsatte av det du sier, fordi du sier noe, på en måte. Og de finnes det alltid.
Men altså, de forstår det jo, de også. Poenget er at de forstår det, men de er ignorante. Og de finnes det mange av i fotballverden. Ja, det er akkurat det som jeg tenkte. Så det er bare, så ærlig må man være. Men det finnes også veldig mange som jeg tror er klare for å begynne å ta denne kampen. Og det finnes masse spillere som bryr seg og som har lyst på å gjøre noe, og det er de vi må ha tak i. Og når vi begynner å få tak i mange nok av de, så begynner snøballen å rulle. Og fotballspillere er som alle andre. Når noen begynner å gjøre noe, og en av kollegaene dine begynner å gjøre noe, så ser de på hverandre. Og de er veldig sånn, de er jo flokkdyr som alle andre folk som jobber på en måte i bransje. Du sier de, du må si vi. Ja, vi. Du er jo fotballspiller. Ja, vi. Hva tenker du om ditt engasjement? Hvordan møter du gehør hos både klubbledere, men kanskje også enda mer viktig, Norges fotballforbund, UEFA, FIFA, altså disse... Ikke si sånne paraply. Ting som folk ikke vet hva er. Okay. Norges fotballforbund, Norges fotballforbund vet alle hva er. Ja. De styrer fotballen i Norge. Vi ligger litt i navnet på akkurat UEFA. Akkurat det, men så sa han noe FIFA. Jeg vet hva det er. Herregud, jeg er fra Sogndal. Men alt det andre kan... UEFA er jo det europeiske fotballforbundet, som på en måte styrer... Norges fotballforbund er en av noen av 50 medlemmer, som er en europeisk... Viktig fellesforbund. Og de sitter jo med mye makt, ikke minst mye penger, til å kunne faktisk gjøre noe, eller på en måte pushe til å ta tak. Og så har du FIFA som igjen UEFA da er medlem av. Så FIFA er verden? FIFA er på verden, ikke sant? Er jo den organisasjonen i verden med flest medlemmer. 200 pluss. De er jo flere medlemmer enn FN, pleier å skryte av. Og så har du UEFA som er en viktig del av det. Og der tenker jeg den sånn som jeg ser fra ditt arbeid, Morten, det å på en måte få med deg først kanskje Norges fotballforbund, og så få mobilisert internasjonalt, kan det være viktig. Ja, vi har liksom... prøvde å peke ut et par partnere som jeg har veldig lyst på å jobbe med, og som vi nå er i kontakt med, som er veldig spennende. Og det er en er, som du sier, UEFA, som vi har nå kommet i kontakt med. Vi skal møte med det i slutten av juni nå, faktisk i Amsterdam, eller møte i... Vi har ikke bestemt helt hvor møtet blir enda vel, men vi skal møte i nå i slutten av juni. Og vi snakket med en av sjefene for bærekraftsstrategien deres, og der skjer det masse. De har akkurat økt fra 3 til 12 stykker som jobber i det. Nå EM i 2024 i Tyskland kommer til å bli fullstendig. Jeg tror de skal prøve å gjøre det til en null, altså ingen flyvninger i hele turneringen. Alle lagene spiller, og altså, bærekraft kommer til å bli en helt... sentral del av hele... Teams, da? Ja, spiller... Nei, men de kommer til... Hvis nok skal de lage sånne deler... Altså, de skal lage alle grupper... Det skal være forskjellige steder i Tyskland. Nå skal det være alle stadion, treningsliv. Alt skal være nærme. Ingen skal måtte fly. De skal... så det skal bli en... Så de gjør masse. Og så har vi en annen organisasjon som kanskje er enda viktigere for oss. Og selvfølgelig fotballforbundet har vi god kontakt med. Og vi har snakket med dem masse om disse her. Det er klart at Norges fotballforbund jobber jo med alle bærekraftsmålene. Prøver å jobbe med alle bærekraftsmålene, og det er jo stort og det er mye, og det er ikke alltid de vet akkurat hvordan de skal gjøre det, så det er klart at vi har lyst på å hjelpe de på akkurat 13, 14, 15 som vi har jo bedre kompetanse enn de på å gjøre. Men kanskje enda viktigere for Weplay Green er å jobbe med FIFPro, og FIFPro er på en måte den globale organisasjonen for alle fotballspillere, og de har da forbund da i hvert enkelt land. Jeg tror, jeg vet ikke hvor mange det er, men de er overalt i hele verden. I Norge også? Ja, i Norge også. Hva kalte du det? FIF? FIFPro heter de. Og de styres fra Amsterdam, så de skal vi også nå med å møte i Nederland. Og det er klart at disse her, å prøve å samle disse trådene, og få de til å jobbe sammen, hadde vært utrolig spennende, og det skjer nå, liksom, det skjer mye på forskjellige steder, men det er klart at vi, og jeg og Weplay Green, og vi har jo lyst på å være spillerne, og spillernes vinkel inn i dette her. Og nå er vi også på vei til å bli flere spillere, det blir jo, så vi håper å være mellom 5 og 10 spillere nå i løpet av juni og juli, i løpet av sommeren. Og det er klart at det er jo det vi må få på, flere spillere, og det er derfor jeg skal lage dette To Community, som er da spillerorganisasjon, eller det spillere community. Som forklar, jeg, forklar ja. For lytteren, To Community. Hvorfor to? Hvorfor to? Ja, sant. Fordi er det på et eller annet tidspunkt så bytta du draktnummer fra 18 til 2? Det stemmer, det var i fjor høst. Så i fjor høst så kom det, og egentlig ganske spontan. Det er som før hver sesong så får du utdelt en liste med nummer, og så kan du skrive deg på hvilket nummer du har lyst på. Du kan velge liksom. Ja, men det er ofte litt mellom de beste numrene. Normalt ikke 10-eren, 8-eren, så vil det være litt kamp. Og så er det ofte hierarki i klubbene, så det er ikke sånn at jeg kan gå og spørre om 10-eren hvis kapteinen av 10-eren er mest skårende i klubben på en måte. Da får ikke jeg 10-eren, så da skriver du deg ikke opp på 10-eren. Men så jeg på listen, så jeg faen to. Det,
Så tenkte jeg, jeg har 2-gradersmålet, FN, klimaavtalen i Paris, holder under 2 grader. Det hadde vært en kul greie å symbolisere dette med draktnummer, som en av de få tingene jeg kan gjøre som fotballspiller, er jo draktnummeret mitt og skoene mine. Det er liksom de to tingene jeg kan påvirke som altså, ser fra banen. Altså det er de to tingene du kan velge. Skoene kan du også velge. Mm. Ja. Så da måtte jeg bytte. Det var en som hadde 2-eren da, så jeg måtte spørre han om lov, og så forklarte han hvorfor jeg ville ha det. Han sa det var greit, og så fikk jeg forklare, for kapteinen var med å forklare for hele laget hvorfor jeg skyttet til 2. Fikk applaus, og det har jo vært det klart mest effektive marketing på en måte, stunt jeg har gjort, og godt, det gikk jo overalt, og vi fikk jo henvendelse fra hele verden, og ble en kjempekul greie. Og det ble, har jo vært bak tanken da, og blitt til da 2. Two Community, som er det nye community jeg har lyst på å lage med flere spillere, der jeg vil få så mange som mulig å spille med nummer 2 for å symbolisere 2-gradersmålet. Så vet jeg at klimafolk, og jeg har fått ganske mange hendelser, ja, hvorfor spiller du ikke med 1,5 og ja. Sånn. Spiller nummer 1,5. Ja, men vi har funnet et par andre kule greier med 2, og det er både at det ikke bare er 2-gradersmålet, men vi har også brukt second hand, at vi for å gjentake på sirkulær økonomi, og så har vi også at 2% av dyrelivet forsvinner hvert år, altså vilt dyreliv, det er vel tall fra WWF, er det ikke det? Og så har vi den siste, som er en det er ikke helt sertifisert på det øverste hold, men du har han som har skrevet Sapiens, Harari, en israelisk forfatter og historiker, som har engasjert seg veldig kraftig i klima og miljø de siste årene, og har laget en egen noen kampanje, det er det som han kaller 2%, og han mener at vi med 2% av global GDP kan løse klimakrisen. Så de 2% er jo også litt det tallet som vi også ligger bak 2Community. Så det er på en måte de 4 tingene. Og nå har jeg bare lyst på å få dette her, få med så mange spillere som mulig, spille med nummer 2. Hvis de ikke har lyst på å spille med nummer 2, kan de fortsatt være med. Mm. Og så har WePlay Green lyst på å hjelpe dem med historiefortellinger og hjelpe dem med å pushe ut disse budskapene, og selvfølgelig også drive med utdanningsarbeid og sånne ting, sånn at de kan bli klimaaktivister innen fotball. Det er jo kjempekult. Så etter hvert så blir det sånn, om 5 år, alle som spiller med 2 på ryggen, automatisk tenker alle som sitter på tribunen, der har vi en klima... Altså, og det er jo liksom, det vet du også, men 2-eren er jo et veldig kjedelig... Det er jo et cheap nummer. Jeg trodde det egentlig var kult, det er neste typer, liksom. Nei, det er høyrebekk normalt sett, og det er sånn... Det er jo et ganske usexy fotballnummer, egentlig. Det er sånn, 2-eren er det siste nummeret, egentlig, der. Så det er liksom make 2 sexy again. Great da. Again. Det er jo great again. Men tenk på alle de der ute som spilte med nummer 2 fra før, da du lanserte dette. Ja. Sånn, og som kanskje ikke tror på menneskeskapte klimaendringer. Da måtte de finne seg et annet nummer, de da. Ja, de må finne seg. Og der, her er det jo mange tanker. Her er det jo begynner å leke med tanken også nå, at de må høre med UEFA. Er det mulig å få, kan vi gjøre noe med 2-eren? Kan vi få et eller annet stample på det og si at få et grønt nummer, grønt nummer 2? Ja, er det mulig, Magnus? Tror du? Her er alt mulig. Jeg tror veldig sterkt på at det er Morten og hans gjeng som vi kunne piske der igjennom. Jeg tror alle vi andre som har stått på utsiden og prøvd å påvirke fotballen. Altså fotballen er, det her handler om, ikke sant, det handler om stolthet, tilhørighet, tradisjoner. Fotballen er kanskje en av de mest tradisjonstunge idrettene vi har. Ikke sant? Mm. Mange har vært med både far og bestefar og så videre på kamper. Mm. Og fotballen er, for hvis jeg skal være dønn ærlig, fotballen er ekstremt treig, har vært historisk, ekstremt treig på å skulle ta inn over seg det samfunnet de lever i form av endringsvilje. Altså fotballen vil gjerne fortsette å være litt som fotballen alltid har vært, i hvert fall sånn kulturelt, som et kulturelt fenomen. Og jeg tror er det noen som kan få til en endring, så er det nettopp det Morten og spillerne innifra kan få til. Fordi de nettopp klarer å få både møter og et gehør, både fra fans og yngre mennesker som pusher på, men også internt fra klubbenes ledere i den industrien fotballen er blitt.
Det nå fikk jeg lyst til å stille mange fotballspørsmål, men som Benjamin sa innledningsvis, så er han fullstendig grønn. Jeg lærer jo masse. Jeg har noen fotballspørsmål, men det tar vi hvis vi får tid. Men jeg tenkte en annen ting som dere driver med, som du driver med, er jo dette Green Bag. Ja. Kan du bare si litt om hva er det dere gjør der? Nei, altså det var for å ta for seg et annet klimaaspekt, eller miljøsynder innen fotballen, og det er jo tekstil. Fotballsko, drakter, alt av fotballutstyr som til nå det ikke finnes noen måter å resirkulere eller få, gi et nytt liv. Og det er jo en enormt miljøavtrykk. Regnet på, eller vi i Workplay Green har gjort et estimat på at det står for 0,4% av de globale CO2-utslippene, bare tekstiler fra fotballen. Og det er jo et enormt tall. Det er ganske mange tonn. Det er mange tonn, og det tallet oppstår jo fordi det er 4 milliarder mennesker som kjøper fotballutstyr og er fotballinteresserte og skal ha drakter, sko, utstyr, alt. Og det er jo ingenting som resirkuleres, og det har vi lyst på å gjøre noe med. Så nå har vi lansert Greenbag-prosjektet, der vi samler inn både drakter og alt mulig treningsutstyr, sko også. Så nå lanserte jeg dette på landslagssamlingen nå. Sist, der jeg samlet inn alle sko og sånne ting fra gutta. Får du applaus da? Jeg fikk i hvert fall skoene, det var det viktigste. så nå har vi fått inn det, og det er da starten. Og det er klart at her er det masse som må gjøres. Det er ikke noen klare løsninger ferdig enda, men nå har vi fått noen kule partnere med på dette prosjektet, som har lyst på å gå litt den reisen sammen med oss, for å finne ut av hvordan vi skal gjøre dette her. Må vi bare prøve å få dette ut så fort som mulig, for det er klart at dette her er et enormt problem globalt. Men hva gjør man med disse brukte klærne da, og brukte fotballskoene? Jeg har en liten historie der som jeg kom på nå, som var at for noen år siden så leste jeg om en som samlet på brukte fotballtrøyer, da, gjerne fra profilerte fotballspillere selvfølgelig. Ja. Og det hun gjorde da var at hun kultiverte svettebakterier fra armhulene på disse trøyene og lagde ost av det. Oi, ja. Nei, parfyme vel? Så hun hadde laget ost av svetten til David Beckham. Jo. Er du sikker på at det ikke var parfyme? Jeg er helt sikker. Bare google ost David Beckham, så finner du det. Men jeg tenker en ting, og det jeg synes er kult med We Play Green, jeg har vært liksom 14 år i Bellona Sahara Forest Project-verden, og det som er veldig kult med We Play Green, er at de også er mer sånn, de setter i gang ting. Ikke sant? Det har også vært en del av Bellonas suksessformel opp igjennom de tiderne man har vært, at hvis man ser at noe i samfunnet ikke funker, så setter man i gang initiativer ut fra et sånt type seeing is believing perspektiv, og at liksom den beste måten å skape endring på er faktisk å gjennomføre den endringen i praksis. Så betyr ikke det at man trenger å ha en helt fiks ferdig plan når man skal gjøre et pilotprosjekt, for et pilotprosjekt handler jo nettopp om å finne svar og løsningene på det, men jeg tror den der det som er veldig kult, synes jeg, med Greenbag som konsept, er den jakten på den løsningen, og hvordan du kan få skalert dette opp, hvordan du kan skape industri av det. Nå sitter dere og nikker, for det er en veldig aktiv del av den Bellona-miljøkampen som mange av oss, og sikkert lytterne her, kjenner til også, men den oppskaleringen, måten, oppskalering, men det å på en måte være ærlig på at nå skal vi prøve ut noe, det er en pilotfase, og vi skal finne alle svar på spørsmål, sånn at man ikke dreper gode pilot før de er ute av støpeskjea. Men de innsamlet sko og drakt, draktene, altså fotballdraktene, hva skjer med de? Blir de gitt til barn og ungdom andre steder? Altså, hva skjer? Altså, noen, det vil jo være, de vil komme unna ulik kvalitet, så det er klart at det er noe som kanskje kan bare gjennom vask og rens kan gis ut igjen og gis tilbake igjen, uten at du gjør så mye mer med. Og så er det noen andre som kanskje der det er mulig å resirkulere deler av skoene. Og så er det klart at de skoene som det ikke er mulig å gi tilbake igjen, eller gjøre noe forsvarlig, resirkulere på en forsvarlig måte, må du jo da sørge for at det blir brent eller gjort på uten at fra et forskjellig sted, forskjellig måte, og der har vi jobbet med Norsk Gjenvinning for å få det til, og de er med oss på dette prosjektet, og det er veldig spennende, og det er jo der vi prøver å partnere opp med flere partnere for å få til dette, og det er klart at det kreves en del forskjellige for å få det til å fungere, og som du, jeg er helt enig med deg, og det ser vi også nå, det er på en måte gjennom de konkrete prosjektene vi greier å få i gang, og de liksom, det er der vi merker at vi får mest oppmerksomhet, og det er der jeg tror også de store organisasjonene, UEFA, FIFA,
disse her ikke greier, og fordi de blir veldig store, og masse flotte prestasjoner om mål og målsettinger, men lite action, og vi må på en måte være den bevegelsen fra bunnen opp, og som greier å skape disse prosjektene og heller jobbe da med disse for å gjennomføre det. Ja, for jeg begynte jo litt med klimaangst, og det er jo på en måte mange føler nok en viss form for apati. Man leser det man leser om klimaendringer, men man føler kanskje selv at man ikke kan bidra med noe. Jeg tenker den bevegelsen Morten nå går i bresjen for, blant da alle som er interessert i fotball, den tror jeg kan være et startskudd for noe enda større, med et kjempepotensial, ikke bare her i Skandinavia, men også i Europa og globalt. Og hvis man på sånn generelt nivå er interessert i det med klimaangst, og kjenner på det og lurer på hva man kan gjøre med det, så har vi en egen episode om det faktisk, som man kan gå tilbake i Klodebry-arkivet og finne. Blant annet en psykolog som forklarer hvordan man kan snu det til noe positivt gjennom handling. Hvilket jo Morten sin klimaangst er et veldig godt eksempel på. Ja. Kan jeg få stille et fotballspørsmål? Ikke akkurat et fotballspørsmål, men jeg lurer på, som både landslagsspiller og proffspiller i en italiensk klubb, hva er mest stas? Og av å spille på landslag eller i Italia? Mm-hmm. Oi, det er et veldig vanskelig spørsmål. Ja, det var det jeg visste. Fordi jeg er utrolig glad, og det er utrolig kult å spille på begge. Det er litt sånn, nå føler jeg meg bare utrolig heldig som har mulighet til å både spille i Serie A, som er en fantastisk liga, og bo i et fantastisk land, på et fantastisk sted, og spille der og rundt, og i tillegg spille på norsk landslaget, som nå gjør det veldig bra, og er en veldig kul gjeng, og masse kompiser som jeg har spilt med i lang, lang tid, så... Nei, jeg er på et utrolig bra sted. Jeg ville faktisk ikke bytte ut med noe som helst. Og nå kom på, sorry Benjamin, jeg har et spørsmål til. Fyrløs. Ja. Hvilke mennesker opp igjennom, og kanskje spesielt i dag, og det kan være i fotballverden, men også utenfor, hvem er det du lar deg inspirere av? Hvem er det du ser opp til, enten nå? Altså, har du noen sånne idoler? Altså det er jo, utenom Maradona? Jeg har jo idoler, og gjerne da ja, både idrettsutøvere og andre som har greid å kombinere på en måte det de gjør sammen med en eller annen dypere mening over og noe som, ja, som er mer enn seg selv, da, og som har kombinert karrierer og gjort fantastiske idrettsresultater, men også greid å fylle det med noe som er større enn seg selv, og en eller annen har et perspektiv som også går utenfor seg selv. Og der har du masse gode eksempler. Nå har du jo et par fotballspillere, det er en som heter, jeg var jo Arsenal-fan, Flamini, det er en som heter Mathieu Flamini, den fan som han spilte for Arsenal, så startet et sånt kjemikalselskap, og administrerende direktør der, startet for å gjøre kjemikaler rene, og han har gjort masse, og han har vært en stor forskjell, for han har vært en klimaaktivist de siste 10 årene. Han var på en måte en av de som jeg så opp til da, han spilte på Arsenal når jeg heide på Arsenal. Og så er det selvfølgelig alle store. Leonardo DiCaprio er selvfølgelig ikke til å unngå. Han er jo fantastisk. Og han måtte kombinert en skuespillerkarriere da med klimaaktivisme, og, ja, måtte, og det er jo den kombinasjonen å få til det som jeg synes er kult. Du er, altså, du kunne sikkert stilt flere fotballspørsmål, du Signe, som jeg ser det på deg. Tenker jeg, du er jo også veldig glad i Italia. Jeg er så veldig, veldig glad i Italia. Du er ikke fremmed for en liten sånn hjemme hos reportasje? Nei, jeg kan dra ned dit og følge ja, rundt i Genoa. Nei, vi har tid til et spørsmål til. Ja, jeg bare tenker på at når det gjelder denne nummer 2-drakta, ja, som er en litt artig greie, for det, selv om jeg er en ganske god fotballekspert, så nei, tull bare. Men jeg var ikke helt klar over at de tallene på ryggen hadde så med oss, eller? Ja. Men tenk deg en fremtid da, hvor disse ungene som nå kjøper Messi, altså skjorte med Messi på ryggen, at alle bare vil ha det og det laget sin nummer 2 på ryggen. Akkurat. Det er dit vi skal. Ja, og vi skal dit, og du kan tenke deg at maktsentrum i internasjonal fotball er i Europa, og det er dit alle spillere fra hele verden vil. Og når du ser på de som ser på europeisk fotball, så er jo det folk fra hele verden, fra enorme mengder mennesker, også fra Asia, Kina, og nå begynner også både India og hele Sør-Amerika, selvfølgelig er det jo og masse. USA kommer, og det begynner å bli stort, fotball begynner å bli stort i USA også. Så det er klart at alle spillere, og der kommer det også spillere av disse landene, kommer inn til Europa, og da fans av disse landene følger med spillerne sine, så spiller de europeiske lag. Så bare det å nå ut til alle lagene i Europa ville jo vært fantastisk, og ville hatt en global effekt da, og nådde ut globalt, så er det klart veldig spennende også å nå ut til spillere i
de landene som ikke vi hører så mye om, men faktisk der fotball enormt stort, i Argentina, i Brasil, i Sør-Amerika, i Afrika, mm. også få til der, og det er jo målet mitt også, at spillere der nede få de inn i community, og at de kan kjempe for det der nede. Det hadde vært utrolig kult. Mm. Og det tenker jeg, det er jo noe med den kraften til fotballen, hvis vi bare skal runde litt på den, er at ikke sant? Det finnes nesten ingen andre fenomen som klarer å forene, ikke sant? Du har fra en høyre-venstre politisk akse, ikke sant? Mm. Men fotballen klarer likevel å forene folk på tvers av politikk, på tvers av religiøse skillelinjer, og også på tvers av den sosiale, om man er rik, fattig. Så når du går inn på et fotballstadion, så er på en måte alle like, det er som det er på banen eller på tribunen, og det er som et sånt fenomen, da. Og det hvis du klarer å på en måte løfte en slags klimabevissthet der, rundt fotballen som det globale fenomenet er, har jeg kjempetro på. Det er liksom en grunn til at Nelson Mandela, da han satt fanget på Robben Island, ikke sant? At han og hans medfanger, de valgte å spille fotball, for de var jo enige om masse rart. De var dissidenter fra liksom hele Sør-Afrika, men det var en ting de klarte inne i fengselet der, og det var å liksom spille fotball, lage fotballserier, for da ble du enige om et sett med regler, og så var det på en måte startskuddet for å bli enige om større politiske ting, og det tror jeg man også kan se for seg som fotball- og klimakamp, at fotballen har en del veldig flotte fotballen har en veldig del flotte naturlige punkter som forener, samler folk selv om man kommer fra helt forskjellige bakgrunner. Men også splitter, bare sånn at det er sagt. Du jo, har sett både på banen og utenfor banen at fotball også kan være ganske ikke så bra. Men de fleste er enige om at en fotballkamp bare i 90 minutter, at du trenger 11 spillere på hvert lag. Det er på en måte også en utgangspunkt for en diskusjon. Regelen er på plass. Jeg har mer tro på den samlende kraften. Altså, jeg bodde i Belgia i 2014, og da kom de ganske langt i, var det EM eller VM det året? Og det er jo ingenting som kan samle Belgia, annet enn når det belgiske fotballlaget gjør det bra. Resten av tiden er det et veldig splittet land. Og det er det samme i Italia. I Italia så er nord- og sør-italiener er ikke egentlig særlig gode venner, og i Italia er det jo, føler man seg nesten større tilhørighet i byen man kommer fra. Du er enten en napolitaner, eller du er en fra Roma, eller fra Milano, liksom. Men når Italia spiller landskamper, da er de i Italia, og da er det en nasjon. Og det er jo helt utrolig, altså det er jo, og sånn er det nå nesten overalt i hele verden. Og som sagt, altså det er ingen andre idretter som kan måle seg. Fotball er jo by far the biggest. Jeg var faktisk i Napoli sommeren 2021, da Italia vant over England i, det var vel EM-finale det da. Mm. Og da gikk jo hele byen av skaftet, men da fikk jeg høre fra napolitanerne at vanligvis er vi ikke så interessert i liksom italiensk landslagsfotball når vi spiller, men når det er finale, så er det, da er det greit. Mm. Jeg har egentlig bare et spørsmål igjen, og det er hvis du må velge fotballkamp eller klimakamp. Da er det veldig klart og tydelig for meg, klimakamp. Det er klart det viktigste, men for å få til best mulig klimakamp, så trenger jeg fotballkamp. Ja. Men du skal huske på at det er alltid plass til deg i Bellona. Ja. Men i hvert fall veldig deilig for deg at du slipper å velge. Ja, det er det som jeg er veldig glad for nå, at nå føler jeg at jeg kan rettferdiggjøre for meg selv, det at jeg driver og holder på og sparker en ball rundt på fotballbanen, som er egentlig ganske egoistisk, og det er et personlig prosjekt, og ja, det er jo fantastisk, det er underholdning, men det har fått en større mening, og jeg ser, som sagt, så tror jeg ekstremt sterkt på det potensialet som ligger der, og som vi har snakket om, og nå er det bare å go after it, og prøve å ta det ut. Da skal vi en kort tur innom et litt annet tema helt på tampen. Jeg vet ikke, Morten, om bruker man gjødsel på fotballbaner? Jeg vet at de bruker i hvert fall en del midler som jeg ikke tror er helt bra. Altså, det er sprøytemidler da. Ja, riktig. Så ikke gjødsling, men jeg vet at det er ikke gjødsling. Kanskje ikke så mye gjødsling. Kanskje man bruker kunstgjødsel på kunstgressbaner, vet ikke. Vi har fått inn en historie fra en som heter Espen om da de skulle bytte ut septiktanken på hytta. Og da gjør man sånn at man lager hull på den gamle og fyller den igjen med jord. Men det var overtrykk i septiktanken, så da gravmaskinen slo hull, så spruta det septik utover
hele gressplenen og hele fasaden på hytta. Og ikke bare liksom brunt vann, men også sånne slintrer av dopapir og sånt, som de brukte resten av sommeren på å vaske vekk. Men gresset vokste veldig bra resten av den sesongen. Om det er bedre enn sånn masseprodusert kunstgjødsel, vet jeg ikke, men det var i hvert fall kortreist. Har du en historie eller et eller annet på lager som du vil dele med oss, send det til klodebry@bellona.no. Men nå har tiden kommet for å runde av, og Morten Thorsby, hvordan har det vært å være gjest? Veldig hyggelig, veldig glad for å være her, og som jeg sa til dere tidligere, veldig hyggelig studio, følte meg veldig sånn, ja, hyggelig stemning. Og, ja. Hvis du er en av de som hører på dette så, og ikke vet at det også kan ses, så er det altså mulig å se podcasten i videoopptak på YouTube. Og da får man se dette studioet som Morten Thorsby har blitt så glad i. Du har hørt en episode av Klodebry, som er en podcast fra Bellona. I hvert program så tar vi for oss et eller annet som kan bidra til å redde planeten. Hvis du likte det du nettopp hørte på, så bør du følge oss i sosiale medier og selvfølgelig abonnere på denne podden du hører på akkurat nå. Jeg heter Benjamin Strandqvist, og denne episoden har blitt til med økonomisk bidrag fra Rana Gruver og Enova. Send oss spørsmål, kommentarer og innspill til klodebry@bellona.no. Takk for i dag!